Da står vi på dammen til Hensfoss kraftverk. Vi står på den eldste delen av flere, og det her er Nikolai Karre. For noen år siden så foretok vi en kontrollregning av damsikkerheten her, og den er ikke tilfredsstillende. Flomavledningen er for dårlig, det vil si at vannstand oppstrøms vil stege mer enn det NVE tillater. Og dammen vil også ved en tusenårsflam ikke ha tilstrekkelige reserver i sikkerheten. Der har vi en mangellapp fra NVE og en tidsfrist for å utbedre det. Her ser vi den gamle mølleluka som i gamle dager ble åpnet og lukket for å gi vann til ei mølle som lå lenger ned i elva. Og den har vært ut av drift i en rekke år. Begynner å bli falleferdig. Rett under meg nå har vi den ene av to lukene i den eksisterende dammen. En vannfylt sektorluke, en flott konstruksjon, men har dessverre gått ut litt på dato. På min høyre side, litt på venstre for dere, så er det en liten segmentluke. Og det er de to lukene her som til sammen har for liten avledningskapasitet, sånn at overvannet vil stige med 1,5 meter mer enn vi ønsker oss. Løsningen på problemet med manglende flomkapasitet vil kunne være å bygge en ny dam nedstrøms for den eksisterende dammen, og i den installere tre luker, en klappeluke og to segmentluker. Det har framkommet som et veldig godt forslag i den gjennomførte idrettsstudien som har vært. Her har vi rørgata fra inntaket og ned mot stasjonen. Øvre del av rørgata er et betongrør med en treoverbygning, og nedre delen er et stålrør. I rehabilitering av rørgata vil bestå i å bygge nytt treoverbygg samt rehabilitering av betongrøret. Videre må stålrøret overflatebehandles utvendig og innvendig, og pakkbokser må byttes. Vi står nå foran svingetårnet som ligger i nedre del av vannveien. Svingetårnet er for å utjevne trykkforskjeller i vannveien. Svingetårnet er som det øvrige anlegget preget av tidens tann og har behov for rehabilitering og reparasjoner. Rehabilitering av svingetårnet vil være å bygge en ny innvendig betongfòring samt rehabilitering av lukene. Vi står nå foran kraftstasjonen med dagbygg og kraftstasjonsbygg. Kraftstasjonen ligger på vestre sida av elva Begna og ca. 5 kilometer fra Hønefoss. Kraftstasjonen ble satt i drift i årene 1946 til 1950. Vi står nå i kontrollrommet på Hensfoss kraftstasjon. Et anlegg som har en årlig produksjon på 115 GWh, bygd av Follum-fabrikker i sin tid, senere Norske Skog, kjøpt av EB i 2002. Anlegget har en Kaplan fra slutten av 40-tallet rett etter krigen, og en Francis bygd tidlig på 60-tallet. Slukevne for anlegget under ett er 86 kubikk i sekundet. Kaplan-maskinen ble bygd for over 50 år siden, og har kun gjennomgått vanlig vedlikehold. Den er i dag fullstendig utslitt og trenger oppgradering for å kunne leve videre i nye 30-50 år. Francis-maskinen er noe yngre enn Kaplan-maskinen, men allikevel er den mer tidkrevende og vanskelig å vedlikeholde og drifte. Vi har hatt hyppige driftsavbrudd på grunn av mekaniske svakheter og slitasje på turbinen. Generator er viklet ny i 1995 og er i relativt god stand. Da står vi på østsiden av elven, og her har det vært mye industri med sliperi og etter hvert mølle. Som vi ser, så er det mye gamle bygninger, og uansett hva som skjer på Hensfoss, så vil disse bygningene bli revet. Det vi ser bak oss her nå, det er den første kraftstasjonen i Hensfoss. Den ble nedlagt når vi satt i gang Hensfoss som vi drifter i dag. Gjennom mulighetsstudiet så har vi funnet ut at denne plassen her, det er en god plassering for en eventuelt ny Hensfoss kraftstasjon. En av fordelene med det er at vi kan drifte gamle Hensfoss kraftstasjon uten produksjonstap, samtidig som vi bygger en ny stasjon.